God morgon Matilda. God morgon. Så här med hjälpen. Ja, kom in, varsågod. Så gott det nå. Da jeg kom inn til en brukare, så er det tæra personlighet jeg kom inn til. Jag får bara lära dina sånger. Ja, det er det. Jeg kom inn i tæra heim. Det gjør det ganske lettere til meg å hjelpe dem. Til jeg så ikke tæra bakgrunn i heimen. Lavur himmel, ja. Hur du hur kommer få där en dräcka mån? Ja, takk. Kom se till det bara. Det som er da man vel vil være heimehjelp er at man hever et visst frelse ved at man kører fra en burger til den neste. Her er en liten pause, her jeg kan huske og kanskje summa med syndrom om hva det er hent til burgeren Arn. Til den neste. Du kan inte göra gott och köpa Og den er jeg utstår ut til en burger, så er det et arbeidsplass for nekken fagbalskon her. Jeg kan spørre en ergoterapeut, en fysioterapeut, en sjukersøster om et kvart. Ja, du skriver ner. Så lätt jag där klockan 12 tabletterna här. Det er viktigt arbeid, og i hvert fall for meg. Om jeg ikke kom til arbeid som morgenen, så var det også som ikke kommer sånn. Takk for besøk.